Hallo, mitt navn er André. Mitt navn er Peder. Og favorittklubben vår er selvfølgelig Rosenborg. Rett opp her nå, så er det to gutter som snart er ferdige på skolen. Så nå er det kanskje på tide at vi går ut og overrasker dem. Må vel være dem der to, eller? Er det dere to som har sendt inn søknad til drømmetreffet? Ja. Ole, hyggelig. Dere vet hvem vi er, da. Da får dere en dag med oss. Nå har vi kul. André og Peder, det er to ekstremt fotballglade gutter. De fortjener virkelig det her. De er rollemodeller for hele laget. Fotball er alt for dem, og de brenner virkelig for det. Se, nå! Ah. Skal jeg si hva jeg er game, eller? Ja. Som er... Nei, det er ikke flaut, egentlig. Da. FIFA? Nei. Pokémon Go? Oi. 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 Ok, boys. Da har vi fått gamet litt. Jeg regner med dere skal spille litt fotball i dag, eller? Ja. Vi har snakket med treneren på laget deres. Så vi skal være med. Deilig! Det blir bra. Skal vi dra? Ja. Konge. Bra å være intervjuet på TV Top Play. Ja, hvilket da? Det der mobilen i venstrehånda. Nei! Tar seg selv på, ja. Hallo, boys. I dag har vi med oss Sæteren og Eddie. Jeg og Eddie, vi skal da ha noe øvelse med dere. Så lurer på om dere er klar for det, eller? Ja! De er super personer. De er kjempesnille, begge to. Jeg synes de har fortjent å vinne, fordi de er så snille at jeg ikke får klar. Ok, gutter. Takk for i dag. Vi har koset oss veldig. Men heldigvis så er vi ikke helt ferdig enda. Vi ønsker at dere kommer på VIP-en 16. mai ja. Og ser KFM fra tribunen. Dille, ass. Faen, det er dille. Da gleder vi oss veldig til å se dere der. Ja. Ja. Men, lykke til, boys. Takk også. Hva synes du om å være trollung i dag? Kjempebra. Det er artig. Mm. Det er bra, Mathias! Ja, det var jævlig gøy. Vi kjører, altså. Fikk godstid deg når vi gikk ut der. Det var lydig. Og det var helt sykt. Aldri var enda. Man kan ikke vinne hver kamp, men kanskje ikke på 16. mai. Det skulle skje da. Bra spilt. Bra spilt. Hva synes dere? Artig at dere fikk komme på. Artig å møte dere. Ja. Så regner jeg nok kjenne tilbake. Ja. Det har vært en veldig fin opplevelse. Jeg har blitt overrasket. Jeg synes det var kjempegøy. Overraskningen var helt sinnssykt. Jeg har blitt skikkelig inspirert av Sæter og Takset. Jeg anbefaler alle å melde seg på drømmetreffet, fordi det var helt sjukt kult. Det var helt nydelig.